spotted. Enemy spotted. Tyder ikke på at noen norske flyplasser vil bli stengt. Testa positivt. Yes! Lululul. En glider ned. Her. Cracka shieldet hans. Traff en til. De er på baksiden der. Hvem er det du skyter egentlig? De er på baksiden der nede. Jeg ser noen som brakker. Hjelp. Ja, jeg kan ikke. Han pusher deg, Chris. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Are you sure? Nei. Jo, der. I'm joking! Stop! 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 Okay, det er en annen lag. Meanwhile! In our universe. På taket, Mathias. Det er han der som er han, du må hente. Han prøver å kaste grønne. Han er det. Hva er hittet han? Hva sa han? Han gikk jo meg hårdere. Nei, hittet han. Fatality. Ah, typ. Jeg så ingenting. Nei, du så ingenting. Hysj. Vi snakker. Aldri. Aldri igjen. Vi snakker aldri om dette. Det er jo tjort. Jeg hørte noen løpe. Hvem faen er jeg snakket på? I got you, homie! Hvordan vet du at jeg er der? Du vil være dine footprints. Ja, hva faen? Han sto rett ved siden. Det landet to stykker på. Enemy spotted. Hvis du går innenfor, de sitter i hvert sitt hjørne, tror jeg. Oh my god, jeg klarte å flashe den, men det hjelper sikkert svært litt til den. Hvor er det du kom? Why are we still here? Just to suffer. Every night, I can feel my leg, and my arm, even my fingers. The body I've lost. The comrades I've lost. Fy faen, så gøy, ass.
fan. Sitter bak. We're in the lane. Yay! Fy fan så stygg ass. Vad bryr du där? Bye, have a beautiful time! Reload animation i den där sånt. お前はもう死んでいる。 I'm gonna be honest with you. I'm kind of retarded. Do you know the way? Nej, jag så kom. Are we rushing in, or are we going sneaky beaky like? Just for that, yay! Oh my god, I do. Sorry, I'm not going to get them bomb. Sorry, I'm not going to get them. Jag flashar, jag Ja, hvor er det vi spawner? Hvor er det de spawner? Jeg skjønner ikke. Bro, jeg blir jo bare spawn-trappet her. Hvor er det du der kommer da? Wow, det er så du kvalt. Hvordan kommer han bak meg? Bro, det er så mye...